Hei! Hjertelig velkommen til min episode. I dag så vi har en veldig kul video. Men jeg må bare si dere en ting. Noen ganger, så når jeg ikke har noe å gjøre, så kommer det to videoer på en dag. Jeg tok en i dag tidlig, og så var jeg på den gården som jeg snakket på. Og så, ja, det var veldig bra. Det fungerer veldig bra. Men... ja, jeg har sånn en liste her, som sier at jeg skal, hva jeg skal spille på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. På tirsdag spiller jeg ikke, forresten. Og resten av dagen spiller jeg. Så det kan jeg noen ganger, det blir to videoer på en dag. Det kan fort skje, vet du. Men vi skal bare høre på han mannen her. Hva han vil. Ja... legge litt, tydeligvis. Nei, jeg hater legging. Kan ikke skje. Må jeg fikse det? Nei! Fokkebø... ja, ok, ok. Jeg vet ikke hvordan jeg spiller det. Er det sånn? Er det? Jeg, Monis. Ok, det var gøy så langt. Ja, du kan fortsette å prøve. Hva er det? Press your... connect. Ja, det her går faktisk veldig tregt her. Neste video kommer i morgen klokka, vet ikke, men det kommer en video i morgen også. Jeg avslører det nå, derfor er jeg så spent at jeg klarer. Det blir Clash Royale i morgen. Dere får spenn dere til det, fordi vi skal spille hevevis av kamper. Og så skal vi åpne noen gratispakker, fordi jeg har ikke sånne andre pakker som, eller, nei, jeg tror vi må ta en liten pause her, for det går synssykt trekt. Så se etter pøtta, ja. Da er vi tilbake. Nå slutter det. Bare vi går inn i et map, da, for jeg har lest litt på Google hvordan man gjør det og sånt. Jeg heter selvfølgelig Patrick Dø. Det er bare Patrick. Ok. Ja, da kan vi kjempe mot boss. Vi kjemper mot den enkleste. Jeg har bare lest litt på internett, fordi jeg var litt usikker hvordan man spilte her. Så det tok litt tid, men etter hvert klarte jeg. Det kommer til å vise bossen. Jeg hater noen legginger. Det kan jeg dessverre ikke gjøre noe med. Han dabber til å vise snart. Jeg fikk jo ikke gjøre noe skade på han da. Hvem synes jeg var urettferdig? Det synes jeg, ass. Null, det er jo ikke rart. Jeg får jo ikke... herregud. Det der var tydeligvis kjempeenkelt. Vi kjører på med denne her. Se hvordan det går. Han kommer til å dabbe sikkert med en gang å ha nå. Men vi får bare håpe på det beste. Vi bare kjører... oi. Der kommer fyren. Det er en klovn.
Ikke drep kompisene mine. Dere får se på. Dere som ser på. Hvis dere liker da, da er dere faktisk min på en måte beste venn på en måte da. For jeg elsker fansen min. Absolutt alle. Han der fyren var tydeligvis ganske enkel av nå. Jeg bare skyter for å være for å gjøre det. Yeah, jeg fikk penger, og det var jo veldig bra. Ikke som han heller, han har jo heldt på sikkert i mange år. Eller mange måneder. Jeg er jo nybegynner. Jeg bare hørt om det. Jeg har fått en kommentar. Eller jeg får ikke kommentar, jeg bare tuller. Men, ja. Fikk et tips av vennene mine. Hvilket spill jeg kan spille. Og ingen andre venner som er på min alder har YouTube. Eller i hvert fall ikke på Dalebrakka. For jeg går nemlig der. I Kristiansund. Ja. Jeg bor i Kristiansund, dem som ikke vet det. Ikke en sånn populær by, de er bare i Eliteserien. Men de klarer seg veldig fint der. For jeg er en fotballfan, vet du. Damn! Nei, jeg døve! Shit! Ok, vi må ikke døve. Kjem det noen zombier? Han der var ikke enkel, ass. Han der blir sint, ass. Vi bare prøver på det beste, og så... For herregud, han der var veldig god, altså. Åh, hvis jeg slår en... Hvis jeg... Jeg har fått mest angrep, ja. Eller hva? Hvis jeg får stresserende, så blir jeg så glad. Hvem er det som... Ja, vi klarte. Vi klarte. Ja da. Vi klarte. Gutta, vi klarte. Ja, jeg fikk 35. Det er jo bedre enn 0 som jeg fikk i starten. Ja, vi bare kjører på med boss 4. Ja, boss 3, den var litt vanskelig. Jeg gleder meg til den siste. Det bare, den ser litt skummel ut. Ja, det blir på en. Vi bare håper på det beste alltid. Oi, noi, oi, oi, oi. Hva er det? Oi, der er den. Jeg har ikke... Der, ja. Åh, shit. Han følger etter meg. Nei, hold deg unna meg. Hold deg unna meg. Nei, bare hold... Jeg mister så mye liv. Og klarer vi hele tatt den av banen? Hvis noen hjelper meg, ja. Her er det om å gjøre å overleve. Det var det ikke forrige, men det er det nå. Kan du... Can you help me? Hvor er det? Det var litt kjedelig faktisk å være dev. Og så bare kjøre på med... Tusen takk for at du så på. Gjerne subscribe. Gi kommentar. Du kan gi noen kommentarer hvilket spill jeg skal spille. Og hvordan. Og bare ha en resten av fin dag. Og ha det bra.